Hvorfor skal jeg bli støkt nå? Hvorfor er jeg støkt nå? Kan du se meg? Nice. Ja, jeg er liksom støkt. Ja, sånn. Jeg blir støkt inn i den der siden, så. Hva er det som skjer da? Vi blir blamet for hacks, og vi så... Ja, ja. Jeg bare fjernet en gulv under